Vi har fått med oss Marie Vedal. Du lektorstudent. Syns kanskje at dere lærer lite om Nord-Norge i studiet? Ja, vi skal jo ha et emne senere på fjerdeåret som heter Moderne nordnorsk historie. Men vi syns det er skremmende hvor lite videregående elever og ungdomsskoleelever lærer om Nord-Norge. Syns du at det er sånn generelt på landsbasis, eller er det i Nord-Norge? Jeg føler det generelt på landsbasis. Det kunne jo han Edvard bekrefte overfor meg. Ja. At han visste jo ikke så veldig mye da. Vi har jo lært en del ut ifra det at lærerne våre har plukka inn elementer utenfor pensum. Ja. Riktig. Som handler om f.eks. Narvikslaget. Det er jo veldig aktuelt nå. Nei, for du hadde med deg en medstudent som heter Edvard, og han trodde blant annet at Tromsø og Bodø var nabobyer. Ja. ble du sjokkert over kunnskapsmangelen? Ja, jeg ble veldig sjokkert. Ja. Men han er ikke den eneste som jeg har hørt som har mangel i kunnskapen. Tror du, hvis folk hadde kjørt en quiz på oss om Vestlandet f.eks., tror du vi hadde hatt like lite kunnskap som folk fra Vestlandet har om Nord-Norge? Det er kanskje fullt mulig. Det er kanskje det, med tanke på at jeg tror jo at de, når man lærer bort historie på videregående, så tar man inn relevante saker da for den kanskje landsdelen du er i. Mm. Men jeg føler ikke at jeg tror hele landet skulle ha blitt skolert i landshistorien. Ja, ja. Ser du at det er viktig å kunne historien nå når du begynner å studere og skal ha en og gå litt mer tyngre inn i ting, at det kan være greit å kjenne forhistorien? Ja, det vil jeg si. Ja. Så absolutt. Og dere har litt historie i studiet? Ja, hovedfaget vårt er historie. Så jeg merker det at det er mye repetisjon, men med fordypning, da. Mm. Det er litt mer detaljert enn hva det var på videregående nivå. Ja. Hvordan reaksjoner har dere fått fra universitetet nå når dere har presentert problemet i offentlighet? Vi har ikke hørt noe fra universitetet enda. Nei, OK, såpass. Hva tror du de tenker? Tror du de tenker at dere har rett, vi må gjøre noe med det, eller blir det bare utsatt? Jeg håper at de tenker at dette er noe vi må gjøre noe med. Ja. Jeg håper at dette også blir en sånn tankevekker hos lærere generelt. Kanskje når du er ferdig utdanna og får deg jobb, at du kan begynne å jobbe med pensum og få nordnorsk pensum inn i landspensumet? Det er veldig aktuelt. Ja. Det er veldig bra. Men ellers, hva dere lærer i historiekurs, holdt jeg på å si, eller på universitetet, om historien? Til nå har vi jo hatt eldre europeisk historie. Da er det jo bare middelalderen. Vi hadde moderne verdenshistorie. Det har vært alltid fra 1700-tallet og til nå. Ja. Og så har vi hatt moderne norsk historie. Og da har det vært ifra vi gikk ut av unionen da, med Danmark, og til nå. Og bare i de bøkene der er det veldig, veldig få Nord-Norge blir nevnt veldig lite. Det er ett kapittel under krigstida der det står, eller det er ikke et kapittel, det er et avsnitt, det står Finnmark blir brent. Det er bare et avsnitt. Men det er et helt kapittel om hva som skjedde i sørafor. Ja. Men Finnmark blir brent, det var ikke verdig mer enn et avsnitt. Det har jo vært veldig fokus på det fra nordnorske historikere, at man må få inn mer kunnskap. Men så var jo faktisk universitetet i Tromsø, de var jo ute med en doktoravhandling og sa at nei, krigen i Nord-Norge, den er ikke underrepresentert. Men kanskje det kan bli en sånn her standoff mellom Nord universitet og universitetet i Tromsø, da? Det kan godt hende. Med tanke på hvor mye historie det er som
ute og går da, så det jo litt merkelig det blir sagt at den nordnorske historien ikke underrepresentert under krigen. Ja, det helt... Jeg vet mer enn det står i bøkene. Ja, jeg helt enig. Men du har et viktig poeng her. Du sier at du tror at kanskje det kan føre til en større polarisering, at vi får en høyere nord-sør-konflikt, fordi at man ikke forstår hverandre. Er det det du mener? Nei, det er vel det at vi vil unngå polariseringen. Ja. For det er jo allerede en polarisering. Så vi vil bryte skillet ned. Det er jo for å få samlet nasjonen mer til en nasjon, da. For det er veldig Nord-Norge. Altså, og det er liksom, det er nordlendingene, og så er det søringene. Ja. Det er jo ikke hvorfor det eneste, det var så sånn Edvard sa, det eneste som egentlig skiller oss er jo dialekten. Vi alle er jo norsk. Ja. Men hvorfor blir Nord-Norge så, og det er ikke bare historien Nord-Norge blir litt underrepresentert, det er jo ellers også i politikken. Mm. Ja, men kjempebra. Takk for at du setter fokus på viktige ting, Maria Vedal.